Serieleder Vålerenga er uten tap etter fem kamper i Eliteserien i ishockey. I kveld møtte de tabell 2 Stjernen på Jordal Amfi. Hvitkledde Vålerenga kom best i gang i kampen, men etter 6 minutter Pavel Subek til Morten René Andersen, 1-0 til Stjernen. 5 minutter senere, Morten Ask til Tom Ivar Thomsson, 1-1 på Jordal Amfi. Vålerenga har hatt pucken mest, men Stjernen er effektive. Jørgen Valberg smeller inn 2-1 til gjestene etter drøye 13 minutters spill. Vålerenga med en mann mer på isen. Niklas Gjelstedt til Tom Ivar Thomsson. 2-2, 23-åringens andre scoring for kvelden. I andre periode skrur hjemmelaget opp tempo. Øystein Olsen finter vekk alle som er kledd i rødt. 3-2. Stjernen går tom før andre periode er over. Kenneth Larsen setter inn 6-2 til Vålerenga, som også blir sluttresultat.